Willkommen, Danny Vlog. I dag ordner jeg litt sånn her på verandaen. Jeg er så happy. Jeg drømmer på å koste litt, som dere sikkert har sett nå. Og så har jeg laget meg toddy. I sånn liten sånn toddy sånn. Og så må jeg ha litt tjukkis. Det er lov. Også på en annen dag. Men, og så må jeg ha en putte til. Som jeg må ha litt sånn i ryggen. Gud, jeg må lage det ikke hvor stor jeg skal sitte i. Jeg tror jeg tar den her. Gud, jeg må lage den lov til å sitte ut. Det er mulig å sitte ut. Åh, jeg er så glad. Turbo. Han driver og hopper og... Ja. Det er vår i lufta. Jo! Herligheten, altså. Sorry, men jeg lager litt lyd. Det er akkurat vaskebordet. Litt nervøs, ja. Men, velkommen til en ny vlog. Og takk for at du tommel opp og abonnerer på kanalen. Nå er det mandag. Er det naturvenner eller noe, kanskje? Så nå har jeg akkurat kommet hjem fra jobb. Endelig så det kommer puta her. Da kan du ligge og sove her nå, vet du. Hei, du vet noe så fine øyne. Ja, det har du. Jeg tror kanskje du er vant fra da du var liten. Og var vær massevis, eller mye ut da. Og de er så happy. Herregud, de har sprunget ut og de har klatret opp til disse stativet som vi har bak her. Men de hoppet over stønene, de har vært oppe her, de har vært overalt. Etter at jeg kom hjem, jeg var så glad. Hello! Da er vi på en liten runde inn i skogen. Jeg tenkte det var på sin plass at den lille kissen der fikk lov til å kasse klørene sine. Endelig så er det litt sånn kassing av klør her. Du elsker jo å være i skogen. Jeg er så gira på å komme seg oppi her. Nå tror jeg vi må gå litt lenger opp. Det er litt krattremus. Jo, de. Det er masse snøsmelting på gang på andre siden her. Vi høres litt sånn, i alle fall ut i Vikelva. Det høres så mye fugler oppi trærne her. Det må jo bare bety at det er litt sånn, begynner å bli litt varmere i lufta, kanskje. Vil nok oppi noen flere trær, vil jeg tro. Tobor er bra, fordi at han hører på neglene. At når han går, eller han og så de andre katter som vi også har, at neglene tasser litt på gulvet. Så det er bare bra at de er å klatre litt for å få kassa klørene sine. Nå har vi kommet langt ut i uka. Jeg har ikke filmet så veldig mye uka her. Det blir litt sånn, det her er å ta opp kamera når du er på jobb og sånn, tenker jeg, ok. Da får dere servert det samme, liksom, kanskje hele tiden med litt sånn skifting av dolok igjen. Og ja, pærer og lås og alt mulig sånn. Da tenker jeg kanskje at dere blir litt lei av det da. En oppi. Hæ? Ser ut som en liten bjørn, vet du. Og så skal han ned. Yes da. Du. Hei. Og så her. Herre min hatt. Hæ? Du. Og så ned. Nå er det jo i morgen, søndag i morgen. Da er det to uker til at hotellet stenger ned. Det bruker å være stengt både jul og påske og alle sånne høytidsdager. Hei, Topo! Men så er det tre dager før skjærtorsdagen, mandag, tirsdag, onsdag.
Da tenkte jeg kanskje, jeg har planer om å være på hotellet, for da er hotellet stengt, og da kan jeg gjøre hva jeg vil. For da kan jeg male der jeg vil, og uten at noen gjester får maling på seg og sånne ting. Ha litt sånn planer som jeg skal gjøre da. Da får jeg hele jobba uten at det er noen gjester da, som jeg må ta hensyn til her som hele tiden. Og det er litt kaldt altså. Jeg kjenner det på fingrene, men det går jo sånn liten runde. Ja, det var en lille tur på tur. Blitt mandag. Må sjekke det været ut da. I dag så er det skikkelig sånn drittvær. Det er sånne snøkjeringer som drev å springe over ruta her. Jeg tenkte at jeg skulle ta med denne mandagen også i vloggen. Tenkte jeg. Så får jeg håpe at jeg får filmet litt fra arbeidsoppgaver som jeg skal gjøre her i dag. Så akkurat nå så er jeg inne på appen her, som der jeg sitter og oppdaterer meg av ting som skal fikses og gjøres. Så får vi se hva arbeidsdagen bringer i dag. Jeg bråker jo sånn jeg går, vent om jeg hører. Jeg driver også å bytte pærer, skjønner dere? Skjønner dere? I alle disse nødutganger. Men her da, må det også skiftes. Så da kan jeg hente pærer her med en gang. Jeg driver å skifte pærer nå. De er litt sånn, viser jo lys da, vei, viser vei. Når hvis at det brønner, man må ned trappa her. Det her er jo massevis av trapper å gå i. Hvis man må ta den her inn da. Tror jeg at det er fjerde etasje. Så det er litt, det er jo seks etasjer, sånn det. Jeg vet at det finner jeg et litt heis, for å si det sånn. Her er det kanskje mange av dere som har vært tidligere. Jeg vet ikke om den døren er åpen, men det tror jeg. Oppi her, når dere skal på noen forestillinger og sånn. Her er døren åpen. Kan vi lure oss og se? Det står litt sånn åpen. Hvis jeg låser. Større å låse seg nå, så kommer jeg meg ikke ut. Der er jo den kantina til Thea som. Der er det masse hotellrom. Der er det masse ganger til alle saler og sånn, til Jordalshallen og sånn. Her, vet du. Oi, oi, oi. Det dufter noe godt, jeg faller nede der. Kanskje det var selv. Det er bare jeg som begynner på kjulten, kanskje. Det kan det være på. Nå skal jeg fortsette ned trappa. Og få skiftet pærene i denne lampen nå. Thank you.
tror jeg er så dårlig på å drikke når jeg er her. Men nå er det lunsj. Det er ikke hver dag at jeg tar meg hotell-lunsj. Så da gjør jeg meg litt egg, en rundstykke og mayonnaise og litt te. Det må man ha i dag. Har jeg kommet meg hjem fra jobb, har fått meg litt mat og en liten sånn duppe har jeg hatt. Det er lov. Men det jeg skal si, husk å abonnere på kanalen. Trykk ned i hjørnet der, så abonnerer du på kanalen og støtter meg og mitt arbeid med å lage de her vloggene som jeg legger ut til dere. Men jeg håper dere likte denne vloggen, selv om at den kommer når den kommer. Om den kommer søndag, eller onsdag, eller torsdag, uansett, så håper jeg at dere liker disse vloggene som jeg legger ut. Husk å tommel opp og abonnere på kanalen. Så da får dere til å følge med videre fremover, og masse opppusting og sånt på hotellet som skal skje. Det er månedene som kommer fremover. Så her er det verdt å abonnere. Hvordan kan man se videre, så snakkes vi om ikke så veldig lenge. Ha det!